Først på den lista så står vel «Er det vanskelig å få seg jobb som personlig trener?» Og svaret på det definitivt nei, det det ikke. Det et veldig stort behov for flere personlige trenere i Norge. Så nei, det det ikke. Og vi behjelpelige med å sette deg i kontakt med mulige arbeidsgivere etter bestått eksamen. Jeg får også spørsmål om studiet vanskelig. Altså, ser man på det som skole? For noen har kanskje ikke de beste minnene fra skolen, og var kanskje ikke skoleflink. Og da vil jeg tørre påstå at du ikke kommer til å se på dette som skole. Du kommer til å se på det som interessant læring. Dersom du ikke velger å jobbe som personlig trener, og det vil si utøve PT-yrket, så har du definitivt lært noe som du kommer til å bruke på deg selv og de nærmeste for evig og alltid. Det en kunnskap som veldig, veldig nyttig for å kunne leve et bedre, sunnere liv med bedre helse. Et annet spørsmål jeg får ofte om det mulig å gjennomføre studiet ved siden av jobb. Og det det også definitivt, fordi det et deltidsstudie som du fint kan gjøre ved siden av jobb eller andre studier. Jeg får også spørsmål om man for gammel til å studere til PT og da jobbe som PT. Det du ikke. Det finnes PT'er i alle aldre, og takk gudskjelov for det. Og vi trenger flere voksne personlige trenere i markedet. Hvorfor skal du vente? Jeg har snakket med så mange studenter opp igjennom min. Jeg har jobbet her siden 2012, hadde jeg fått en krone for hver gang jeg hørte. Nå har jeg tenkt på dette her så lenge. Og hvor mange som da har kommet og takket meg i etterkant for å si at vet du, jeg trengte det sparket bak. Ikke noe å vente på. Markedet vokser for hvert eneste dag. Det nå du skal gripe det. Det kan du definitivt gjøre, og det nettopp derfor jeg her. Det for å hjelpe studentene til rett studieløp, til hvilket studieløp, skal man velge årsenhet eller ikke, og så videre. Så det mye lettere for meg med å hjelpe deg en til en enn det på generelt grunnlag. Så kontakt meg mer enn gjerne via nettsiden vår på Facebook-chatten eller på en e-post til kine@afpt.no.